Leksjon 1. Naturens kretsløp. Insekter, fugler og smådyr bruker trær som faller til bakken. Det er interessant. Hva bruker de dem til? De finner ofte ly eller mat fra råtne tre. Naturen har en fantastisk måte å resirkulere på. Ja, det skaper et habitat for mange skapninger. Det er fascinerende hvordan alle levende ting henger sammen. Absolutt. Hver liten del av naturen spiller en rolle. Vi bør beskytte miljøet vårt for å holde denne syklusen i gang. Definitivt. Bevaring er avgjørende for fremtidige generasjoner. Leksjon 2. Personvern på nett. Absolutt. Det er vårt ansvar å ta kontroll over personvernet vårt på nett. Ja, med så mye informasjon der ute, må vi være forsiktige. Nøyaktig. Å bruke sterke passord er en god start. Å aktivere tofaktorautentisering hjelper også. Sikkert. Det legger til et ekstra lag med sikkerhet. Hva med å dele personlig informasjon? Vi bør bare dele det som er nødvendig og være forsiktige. Det er lurt. Personverninnstillinger på sosiale medier er viktige. Definitivt. La oss alle gjøre en innsats for å holde oss trygge på nettet. Leksjon 3. Jordpleie. Det er viktig å la den øverste tommen av jord tørke før du vanner igjen. Virkelig. Jeg har alltid tenkt at den skal holdes fuktig. Fuktighet er bra, men ikke for mye. Overvanning kan skade røttene. Det gir mening. Hvor ofte sjekker du jorda? Jeg pleier å sjekke det med noen få dagers mellomrom. Det hjelper meg å forstå plantens behov. Jeg burde begynne å gjøre det. Hvilke planter har du? Jeg har en blanding av urter og noen sukkulenter. De trives med riktig omsorg. Høres fint ut. Jeg vil også gjerne ha en liten hage. Du burde prøve det. Hagearbeid kan være veldig givende. Leksjon 4. Beach vibes. Vannet er vakkert og blått der, og sanden er fin og hvit. Det høres ut som en perfekt strand. Hvor er det? Det er på Huron. Jeg elsker å tilbringe tid der om sommeren. Wow, jeg må besøke. Går du ofte? Ja, jeg prøver å gå hver helg når det er varmt. Høres avslappende ut. Hva gjør du der? Jeg liker å svømme, lese, og noen ganger sandvolleyball. Det høres gøy ut. Jeg elsker å spille strandspill. Du bør bli med meg neste gang. Det er en fin måte å slappe av på. Leksjon 5. Effektivitetsløft. Det kan forbedre operasjonell effektivitet og legge til rette for bedre dataanalyse. Interessant. Hvordan fungerer det? Ved å bruke avansert programvare kan vi effektivisere prosesser. Det høres nyttig ut. Er det komplisert å lære? Egentlig ikke. Det meste av programvaren kommer med veiledninger og hjelpefunksjoner. Jeg må kanskje prøve det på jobb.
Teamet vårt kan bruke litt effektivitet. Definitivt. Det sparer tid og reduserer feil. Jeg liker lyden av det. Hvilken programvare anbefaler du? Jeg foreslår å starte med noe brukervennlig som Trello eller Asana. Leksjon 6. Øyeminner. Selvfølgelig. Jeg fanget skjønnheten til øya i hvert bilde. Det høres fantastisk ut. Tok du mange bilder? Ja, jeg tok hundrevis. Landskapene var fantastiske. Jeg kan tenke meg. Hva var favorittstedet ditt? Det er en klippe med en fantastisk utsikt over solnedgangen. Wow. Jeg elsker utsikt over solnedgangen. Fikk du sett den? Hver kveld. Det var en magisk opplevelse. Jeg vil gjerne se de bildene en dag. Jeg deler dem med deg. De får deg lyst til å besøke. Leksjon 7. Turutstyr. Sjekk disse ut. De er vanntette og solide. Er de komfortable for lange turer? Ja, de har god støtte for føttene dine. Det er godt å vite. Jeg trenger noe pålitelig for turene mine. Disse ville vært perfekte. Jeg brukte dem en hel helg. Imponerende. Jeg sliter vanligvis med å finne de rette skoene. Det er viktig å prøve dem før du kjøper. Det skal jeg huske på. Takk for rådet. Når som helst. God tur. Leksjon 8. Koselige chatter. Jeg gleder meg veldig til helgen. Jeg gleder meg til å krølle meg sammen med en god bok. Det høres perfekt ut. Hvilken bok leser du? Jeg dykker ned i en mysterieroman. Det skal visstnok være spennende. Mysterier er flotte. Foretrekker du å lese eller se filmer? Jeg elsker begge deler, men lesing setter virkelig i gang fantasien min. Jeg er enig. Noen ganger kan en bok være enda bedre enn filmen. Nøyaktig. Du kan forestille deg alt på din egen måte. Hva med snacks? Har du en favoritt mens du leser? Definitivt popcorn. Det er den beste snacksen for en koselig kveld. Leksjon 9. Hydration talk. Jeg hørte å drikke mer vann er bra for helsen. Ja, det høres gjennomførbart ut. Hvor mye vann drikker du daglig? Jeg prøver å drikke omtrent 2 liter. Det hjelper meg å føle meg energisk. Det er et flott mål. Jeg glemmer vanligvis å drikke nok. Det kan hjelpe å angi påminnelser på telefonen. God idé. Jeg burde begynne å gjøre det. Å drikke vann før måltider kan også øke inntaket. Det er et smart tips. Jeg skal definitivt prøve det. Det gjør virkelig en forskjell. Å holde seg hydrert er nøkkelen. Leksjon 10. London-anbefalinger. Er det noen områder i London du anbefaler å besøke? Definitivt. Hyde Park er vakkert for en avslappende spasertur.
Jeg elsker parker. Hva med aktiviteter i nærheten? Du kan leie en padlebåt på Serpentine. Det er gøy. Det høres fint ut. Hva annet bør jeg se? South Bank har flott utsikt og mange kaféer. Jeg liker kaféer. Har de noen kjente steder? Ja, det er Tate Modern og gateforestillinger. Perfekt. Jeg legger det til på listen min for London. Leksjon 11, jamaikanske eventyr. Hvis jeg besøker Jamaica, hva bør jeg definitivt se? Du må besøke Duns River Falls. Det er fantastisk. Det høres fantastisk ut. Hva annet er et must-see? Bob Marley-museet i Kingston er et godt valg. Jeg er en fan av Bob Marley. Hva kan jeg forvente der? Du vil lære om livet hans og se mange gjenstander. Det høres fascinerende ut. Er det et stort museum? Det er ikke stort, men det er fylt med historie og musikk. Jeg gleder meg til å utforske begge stedene. Leksjon 12, spillespenning. Jeg er så spent på å begynne å spille sammen. Jeg også. Det kommer til å bli episk. Hvilket spill spiller vi? Jeg synes vi bør prøve det nye eventyrspillet. Flott valg. Jeg har hørt det er veldig gøy. Jeg elsker grafikken. De ser så realistiske ut. Ja. Og historien skal visstnok være engasjerende. Jeg gleder meg til å se hvordan det utvikler seg mens vi spiller. La oss planlegge en spilløkt snart. Absolutt. Det blir et eventyr. Leksjon 13, intervjuinnsikt. Jeg har hørt intervjuspørsmål definitivt har blitt intensivert. Hva pleier de å spørre om under intervjuer nå? De spør ofte om problemløsningsevner. Det gir mening. De vil vite hvordan vi tenker. Ja, og teamarbeid er også et stort fokus. Jeg kan se hvorfor det er viktig i de fleste jobber. De liker også å høre om tidligere erfaringer. Det er greit å forberede noen eksempler på forhånd. Nøyaktig. Det viser at vi er klare for utfordringer. Leksjon 14, reisekostnader. Jeg fant et flott hotell. Hvor mye koster det per natt? Det er 150 per natt, inkludert frokost. Det høres ganske fornuftig ut. Hvilke fasiliteter tilbyr de? De har et basseng og et treningsstudio, pluss gratis wifi. Hyggelig. Jeg elsker å ha frokost inkludert. Det er en fin måte å starte dagen på. Har de noen spesielle frokostalternativer? Ja, de tilbyr både kontinentale og varme måltider. Perfekt. Jeg vil definitivt vurdere å bli der. Leksjon 15, tilpasning av ferdigheter. Synes du det er viktig å tilpasse seg raskt? Ja,
Jeg tror det er avgjørende i dagens verden. Hvordan tilpasser du deg vanligvis endringer? Jeg prøver å være positiv og åpen. Det er en flott tilnærming. Jeg gjør noe lignende. Det hjelper meg å tilpasse meg raskere og føle meg mindre stresset. Nøyaktig. Fleksibilitet er nøkkelen i mange situasjoner. Jeg er enig. Det gjør livet så mye lettere. Vi bør alltid omfavne endring. Leksjon 16. Takknemlighet. Han hadde vært redd for at ingen skulle finne ham. Det høres skummelt ut. Hva skjedde videre? Han var veldig takknemlig overfor papirgutten for at han brydde seg nok til å få hjelpen. Det er en rørende historie. Det viser godhetens kraft. Ja, selv små handlinger kan utgjøre en stor forskjell. Jeg elsker å høre slike historier. De minner oss om godheten i mennesker. Absolutt. Det er viktig å sette pris på disse øyeblikkene. Vennlighet kan virkelig forandre liv. Leksjon 17. Forventninger vs. virkelighet. Stedet var ikke så rent som jeg forventet. Det er skuffende. Hva fant du? Det var støv og litt søppel rundt. Å nei? Snakket du med noen om det? Ja, jeg nevnte det for ledelsen. Forhåpentligvis vil de forbedre rengjøringen. Jeg håper det også. Det er viktig for gjestenes komfort. Nøyaktig. Renslighet gjør en stor forskjell i opplevelser. La oss håpe på bedre neste gang. Leksjon 18. Dobbeltsjekk. Skjønner det. Jeg vil dobbeltsjekke for å sikre at ingenting mangler. Noe annet? Ja, kan du også bekrefte leveringsdatoen? Sikker. Jeg vil bekrefte det akkurat nå. Flott, og hva med budsjettet? Er det fortsatt i rute? Ja, det ser ut til å være innenfor grensene vi setter. Det er godt å høre. Har du snakket med teamet om deres fremgang? Ja, de er alle i rute og jobber hardt. Perfekt. Kommunikasjon er nøkkelen i disse prosjektene. Absolutt. Regelmessige oppdateringer holder alle informert. Leksjon 19. Språkkomfort. Spansk takk. Jeg er mer komfortabel med å snakke på morsmålet mitt. Ikke noe problem. Det er alltid bedre å kommunisere i det du vet best. Nøyaktig. Det hjelper meg å uttrykke ideene mine klarere. Jeg har det samme med engelsk. Det er mitt andre språk. Hva synes du er mest utfordrende med det? Noen ganger kan uttalen være vanskelig for meg. Jeg forstår. Jeg hadde det samme problemet da jeg lærte. Hva hjalp deg med å forbedre deg? Å lytte til morsmål gjorde virkelig en forskjell for meg. Leksjon 20. Stillfulle valg. Hva med en skinnveske?
Den er stilig og slitesterk, pluss at den passer til alt. Det høres ut som en god idé. Skinnvesker er så allsidige. Høyre. De kan enkelt kles opp eller ned. Nøyaktig. Har du en bestemt farge i tankene? Jeg tror en klassisk svart vil fungere best. Svart er alltid i stil. Det passer med alt. Ja, og den eldes også godt. Ekte. Jeg elsker hvordan skinn utvikler karakter over tid. Det gjør det virkelig. Gjør det unikt for eieren. Leksjon 21. Naturskjønne reiser. PGS Cove i Nova Scotia. Hvorfor reiser folk hundrevis av kilometer for å se på vakker natur? Det er den fantastiske utsikten og frisk luft. Jeg er enig. Naturen har en måte å forynge oss på. Dessuten er det en flott flukt fra bylivet. Absolutt. Liker du utendørseventyr? Det gjør jeg. Å vandre og utforske nye steder er min favoritt. Samme her. Det er spennende å oppdage nye landskap. Nøyaktig. Det er noe magisk med å være i naturen. Jeg kunne ikke vært mer enig. La oss planlegge en tur snart. Leksjon 22. Kontortjenester. Vi tilbyr også kopierings- og fakstjenester mot en ekstra avgift. Det er praktisk. Mange mennesker trenger fortsatt disse tjenestene. Ja, spesielt på travle kontorer. Høyre. Det sparer tid når alt er tilgjengelig på et sted. Nøyaktig. Det gjør tjenesten vår mer attraktiv. Har du sett en økning i etterspørselen etter disse tjenestene? Ja, spesielt i travle årstider. Det gir mening. Folk foretrekker effektivitet. Absolutt. Vi har som mål å møte disse behovene. Leksjon 23. Viktigheten av å lade opp. Det er det, men det er viktig å lade opp. Jeg er enig. Egenomsorg er avgjørende for vårt velvære. Nøyaktig. Vi kan ikke helle fra en tom kopp. Godt sagt. Hva gjør du for å lade opp? Jeg elsker å lese eller gå turer i naturen. De høres avslappende ut. Jeg foretrekker yoga og meditasjon. Begge er gode måter å slappe av på. Ja, det hjelper å rense sinnet. Definitivt. Vi bør oppmuntre andre til å praktisere egenomsorg også. Leksjon 24. Stille øyeblikk. På nyhetene er det min stilletid. Det høres fint ut. Jeg hører vanligvis på musikk i stille stunder. Musikk er et godt valg. Hvilken sjanger foretrekker du? Jeg elsker akustisk musikk, det er så beroligende. Det liker jeg også. Det setter virkelig en fredelig stemning. Nøyaktig. Det hjelper meg å slappe av etter en travel dag. Ja, det er viktig å slappe av. Har du en favorittartist?
Jeg liker veldig godt Ed Sheeran. Sangene hans er vakre. Han er fantastisk. Tekstene hans er så relaterte. Leksjon 25, motetips. Vurder et statimentkjede og hæler for å fullføre looken. Det er en god idé. Tilbehør kan virkelig heve et antrekk. Absolutt. Det gir et personlig preg. Nøyaktig. Jeg elsker hvordan et halskjede kan tiltrekke oppmerksomhet. Det gjør det virkelig. Har du et favorittstykke? Ja, jeg har et tykt gullkjede jeg elsker. Det høres vakkert ut. Gull passer til alt. Det gjør det virkelig. Det kan være både stilig og uformelt. Nøyaktig. Tilbehør utgjør hele forskjellen. Leksjon 26, unike dyr. Å streife rundt på land virket dyrene fra Australia veldig unike. Det er de virkelig. Australia har et så fascinerende dyreliv. Ja. Kenguruer og koalaer er så ikoniske. Høyre. Og habitatene deres er også vakre. Absolutt. Jeg vil gjerne se dem personlig. Jeg også. Det må være en utrolig opplevelse. Definitivt. Visste du at noen dyr bare finnes der? Ja. Det gjør det enda mer spesielt. Jeg håper å besøke en dag og utforske. Leksjon 27, balanse mellom arbeid og liv. Å jobbe og ha en bedre balanse mellom jobb og privatliv, derimot, kan være utfordringer. Ja, det kan være vanskelig å finne den balansen noen ganger. Nøyaktig. Det krever planlegging og disiplin. Jeg er enig. Å sette grenser er avgjørende. Ja. Det hjelper å prioritere personlig tid. Absolutt. Hva gjør du for å opprettholde balansen? Jeg planlegger jobb og personlige aktiviteter separat. Det er smart. Jeg prøver å koble fra jobb i helgene. Flott strategi. Det er viktig å lade opp. Leksjon 28, dagligvareprat. Legger du kyllingbryst i handlekurven? Ja, jeg tror det vil være et godt valg til middag. Hvilken oppskrift har du i tankene? Jeg vil lage grillet kylling med grønnsaker. Det høres deilig ut. Har du alle krydderne? Jeg må kjøpe noen urter som rosmarin og timian. Stor. Friske urter vil gjøre det enda bedre. Absolutt. Skal vi også få i oss noen salatingredienser? Ja, en frisk salat ville komplementere kyllingen perfekt. Leksjon 29, omfavne unikhet. Alle er unike på hver sin måte. Du har rett. Jeg burde sette mer pris på mine egne egenskaper. Hva tror du gjør deg unik? Jeg tror at kreativiteten min skiller meg ut. Det er fantastisk. Kreativitet er en spesiell gave. Takk. Hva med deg?
Jeg tror min evne til å få kontakt med mennesker er min styrke. Det er en flott kvalitet å ha. Det hjelper virkelig med å bygge vennskap og relasjoner. Leksjon 30, prosjektfremdrift. Analysen ser bra ut så langt. Jeg er enig. Jeg ser frem til å ferdigstille rapporten. Tror du vi trenger mer data? Jeg tror vi har nok, men noen flere innsikter vil hjelpe. Det gir mening. Skal vi samle ytterligere informasjon? Ja, la oss kontakte teamet for deres innspill. Høres ut som en plan. Samarbeid er nøkkelen. Absolutt. Å jobbe sammen vil gjøre det sterkere. Jeg gleder meg til å se den endelige versjonen. Leksjon 31, beslutningstid. Jeg setter pris på innspillet ditt i denne saken. Takk. Jeg håper det hjelper å ta en avgjørelse. Jeg kommer snart tilbake med en avgjørelse. Det høres bra ut. Jeg gleder meg til å høre hva du bestemmer deg for. Det er viktig å vurdere alle aspekter først. Ja, grundig analyse er avgjørende for det beste resultatet. Jeg er helt enig. La oss berøre basen etter at jeg har gjennomgått alt. Perfekt. Jeg venter på oppdateringen din. Takk for forståelsen. Leksjon 32, betalingspreferanser. Hva er dine tanker om den foreslåtte betalingsplanen? Jeg foretrekker et kortere intervall mellom betalinger. Det er forståelig. Regelmessige betalinger kan hjelpe med budsjettering. Nøyaktig. Det gjør økonomisk planlegging enklere for alle. Bør vi foreslå denne endringen i møtet? Ja, jeg tror det er et gyldig poeng å ta opp. Stor. La oss forberede våre argumenter for det. Jeg er med. Teamarbeid vil gjøre saken vår sterkere. Se frem til å diskutere dette videre. Leksjon 33, sportsreise. Visste du at Ash ble profesjonell i 1969? Nei, det gjorde jeg ikke. Det er imponerende. Han var en afroamerikansk spiller i en utfordrende tid. Det må ha vært tøft for ham. Ja, men han banet vei for mange andre. Det er inspirerende å se hvor langt vi har kommet. Absolutt. Fremgang i idrett og samfunn er avgjørende. Vi burde feire slike banebrytere oftere. Jeg er helt enig. Historiene deres betyr noe. Leksjon 34, arrangementsplanlegging. Hvor mange gjester vil det være til arrangementet? Det blir bare meg og min partner. Det høres intimt ut. Hva er planene? Vi tenker på en god middag hjemme. Det er herlig. Har du en meny i tankene? Ja, jeg vil lage noe spesielt til oss. Det er søtt. Å lage mat sammen kan være gøy. Nøyaktig. Det er en fin måte å knytte bånd på. Nyt den spesielle kvelden.
Leksjon 35, plantepleietips. Har du noen tips for å opprettholde sunne planter? Ja. Hold øye med skadedyr og sykdommer. Det er viktig. Hva annet bør vi gjøre? Sørg for at de får nok sollys og vann. Høyre. For mye eller for lite kan skade dem. Ja, balanse er nøkkelen for plantehelse. Det skal jeg huske. Noen spesifikke planter du anbefaler? Sukkulenter er flotte for nybegynnere. Perfekt. Jeg begynner med dem. Leksjon 36, overlevelsesferdigheter. Å samle ressurser er viktig, selv i ørkener. Ja, overlevelse er nesten umulig uten planlegging. Hvilke ferdigheter mener du er viktige? Vannsparing og libygging er avgjørende. Jeg er enig. Kunnskap er makt i tøffe situasjoner. Absolutt. Vi må være forberedt på hva som helst. Har du lest noen gode overlevelsesguider? Ja, jeg fant noen nyttige på nettet. Det er flott. Vi bør dele funnene våre. Leksjon 37, nyttårsfeiring. Hva feirer du 1. januar? Vi feirer nyttårsdag. Det er en tid for nye begynnelser. Ja, folk tar ofte vedtak. Hva er ditt forsett for i år? Jeg vil reise mer og utforske nye steder. Det høres spennende ut. Å reise åpner sinnet ditt. Nøyaktig. Jeg kan ikke vente med å oppleve nye kulturer. Her er et fantastisk år foran oss. Leksjon 38, tidsstyring. Hvor mye tid bruker du på hver oppgave? Det høres nyttig ut. Jeg burde prøve den metoden. Det hjelper virkelig å holde seg organisert og fokusert. Jeg mister ofte oversikten over tiden når jeg jobber. En timer kan være en gamesjanger for produktivitet. Jeg kan prøve det, spesielt for lange oppgaver. Ja. Det holder deg motivert også. Jeg er enig. Bruker du noen spesifikke apper til dette? Jeg bruker en enkel en som varsler meg når tiden er ute. Leksjon 39, turaktiviteter. Det høres perfekt ut. Hvilke aktiviteter kan vi gjøre der for å få mest mulig ut av turen? Jeg vil gjerne utforske lokal mat og restauranter. Matturer kan være en morsom måte å oppdage nye retter på. Ja. Og kanskje noen utendørs eventyr også. Vandring eller sykling kan virkelig forbedre opplevelsen. Nøyaktig. Jeg vil se det vakre landskapet. Det er flott å balansere avslapning med utforskning. Høyre. Hva med noen kulturelle opplevelser også? Absolutt. Å besøke museer eller gallerier kan være berikende.